Bli med på verdens første prøvetur med nye Chanot Leader 30. Med denne storsatsingen ønsker det franske verftet å ta opp konkurransen med Bavaria i sportscruiser-segmentet, og de satser nå på å lage en riktig folkebåt. 30 fot lang, veldig voluminøs, lys, mye plass. Båten har verdenspremiere på båter i sjøen 2016, og vi har altså fått være ombord på en liten prøvetur, verdens første i denne prototypen. Så nå skal vi ta en liten titt rundt i båten, og Martin Schemkes fra Chanot vil vise oss rundt under dekk. So storage is a very important point. You can either use it for the cutting edge on the table, or you can put the storage inside where you have immediately access to the fridge. On the fridge, we have an extra storage again to use space where you can put cleaning stuff inside. So it's quite deep. Good point. Then we have all the storage around the kitchen, which is quite deep inside as well, as you can see. And it goes all the way along on starboard and on port side. Then we go to the bathroom. And again, a lot of light. And you can put the table up and down, and then you have a double bed in which you have a possibility to close completely off, to have a separate cabin. And the main cabin